Mange dager med nullføre gjør vinterveiene ekstra glatte, og med piggfrie dekk som nærmest polerer veiene. Nå anbefaler blant andre Trygg Trafikk at flere bruker piggdekk for å få harvet opp isdekket, selv om det går utover miljøet. Ikke lett å finne feste på en polert vei. I Sør-Norge er det mest populært å kjøre piggfritt, men mye glatt føre i vinter gjør at mange skifter tilbake. I går holdt jeg på å deise ut av en rundkjøring, så da bestemte jeg meg at i morgen drar vi på dekkloven og skifter dekka. Det ser vi jo de dagene hvor temperaturen er rundt null, og det blir veldig, veldig glatt, så er det stort sett kun piggdekk mine kunder spør om de dagene etterpå. For piggfri dekk gjør vinterveiene glatte og mer trafikkfarlig. Det er klart at det vil være en fordel for de fleste å kunne kjøre piggfritt i utgangspunktet, men ikke nødvendigvis en fordel for trafikksikkerheten. Men piggdekk er både dyrere, avgiftsbelagt flere steder, bråker mer og mer miljøfientlig. Allikevel anbefales det at flere kjører med pigg. Piggdekkene er jo med på å rufse opp det harde sålet med is og blandet med snø. Og det gir bedre friksjon. Og friksjon er jo det som er det sentrale her, for sammenhengen mellom friksjon og ulykker er ganske sterk. Kjører du piggfritt eller piggdekk? Jeg kjører piggfritt. Og du er fornøyd med det, eller? Nei, det er jeg ikke. Piggdekk. For det er det beste, tror jeg. Ja. Du føler deg tryggest med det? Jeg føler meg trygg med det, og firehjulstrekk, så da kommer jeg frem oppover bakker og alt sånn. Nei, jeg foretrekker jo piggfritt egentlig, men hvis jeg skal kjøpe nye dekk nå, så kjøper jeg nok piggdekk, ja. For best trafikksikkerhet bør i hvert fall noen harve opp veien. Men hvem skal kjøre piggfritt, og hvem skal kjøre pigga? Nei, det er et godt spørsmål.